Men neste lag er i alle fall Nordbygda. Og spel- og danserlag heter det vel også. De har med seg, kan jeg kalle det, de spelemennene som er igjen fra Nordbygda, er nok sant jeg snakker om. Så det går sikkert helt bra. Så da tenker jeg at Nordbygda, de er på vei inn, så da sier vi bare vær så god og lykke til.